Hei hei, Jorunn her og velkommen til kanalen min. Ja, nå har dere jo hørt det at vi skal ha et digitreff på, som blir arrangert av Hobbylagret den 12. til den 14. februar. Og jeg tenkte jeg skulle vise dere en av de to oppgavene som jeg skal ha med dere. Sånn at dere kan bli litt inspirert eller nysgjerrig. Eller bare skikkelig glede seg til treffet. Så jeg skal ta snukkamera, så skal du få lov å se hva jeg skal holde på med på den ene oppgaven min på treffet. Kos dere. Ja, da har jeg letet frem litt av de tingene jeg skal bruke. Jeg har ikke tenkt å avsløre helt hva jeg skal lage, men jeg tror det skal bli noe som er litt kjekt. Jeg skal holde på med de her. Og jeg synes de her er bare så kule å jobbe med. Og når jeg sprayet de med sprayene sist, så var de helt suverene å holde på med. Sånn at jeg ikke helt bestemmer hvem av de her jeg vil jobbe med. Men en av de blir det. Og jeg lover det skal bli morsomt. Og det blir live. Livesending selvfølgelig. Og enten så blir jeg å bruke Leida Vagabond, eller så blir jeg å bruke han Sir Vagabond. Nå har jeg begynt å klippe de her sånn at det er liksom litt her og der. Men en av de to blir det. Det kan jeg garantere dere. Så det er bare å glede seg og melde seg på. Meld seg inn i gruppa, så skal vi godkjenne med en gang. Det går fort i her uka. Så jeg gleder meg til å se deg i gruppa. Ja, det er. Jeg glemte en pitteliten ting. Jeg blir å legge link til gruppa i Skriv mer-feltet her inne på YouTube. Og når jeg deler den her på Facebook, så blir jeg også å legge en link til gruppa. Da ønsker jeg deg en nydelig søndag. Ha det!